Hej, vi er kommet frem til program nummer 16 i serien Håb for fremtiden. Det er det sidste programmet, og vi har kaldt det et budskab for vår tid. For cirka 2000 år siden så Johannes visioner, når han var på øya Patmos. Han fik se de fire englene holde de fire vinder i sjakk. Vind er i Bibelen et billede på krig og stridigheter. Denne stridigheten måtte holdes i sjakk i den sidste tid, slik at de tre englers budskab, som står i kapitel 14, kunne frit gå ud til menneskeheden. Gud ønsker nemlig at frelse så mange mennesker, som kan frelses. I 1. Timoteusbrevet, kapitel 2, og versene 3 og 4, så står det, Gud, vor frelser, vil at alle mennesker skal blive frelst og lære sandheden og kende. Det er Guds vilje at alle mennesker skal blive frelst. Men desværre så vil ikke alle mennesker tage imod denne frelsen. Du ved, hvis Gud skulle frelse alle mennesker på jorda, så ville ikke himmelen blive himmelen. Der ville vi have sykehus og politivæsen og forsikringsvæsen i himmelen. Nej, Gud kan ikke tage chancen på, at synden igen skal opstå. Han vil udslette den fuldstændig. De tre englers budskab, der i Johannes åbenbaring kapitel 14, er det sidste nådens budskab ifra Guds side. Det er tre engler, som bringer et ekstraordinært vigtigt budskab til menneskeheden. En engel i Bibelen er et billede på en budsender. Ja, vi lægger mærke til, at døperen Johannes blev kaldt for en slik angelos på græsk, eller en engel. Disse tre englene, de er dette budskabet, som har himmelsk oprindelse. Vi skal læse første engels budskab, der i det 14. kapitel, og ifra det 6. verset. Der står det, og jeg så en anden engel, flyve under det højeste af himmelen, som havde et evigt evangelium at forkynde for dem, som bor på jorden, og for hver et, og stamme, og tunge, og folk. Og han sagde med høj røst, frygt Gud, og giv ham ære, for timen for hans dom er kommet, og tilbe ham, som gjorde himmelen, og jorden, og havet, og vandkildene. Læg mærke til, at dette budskabet skulle forkyndes for alle mennesker i denne verden. Alle nationer, alle språkgrupper, ja, alle mennesker i denne verden skulle høre dette budskab. Det er tydeligt, at det må være de sidste dagene, det er myntet på. For det er bare de sidste 500 år, at det har været teknisk muligt at give evangeliet til alle forskellige folkeraser i denne verden. Han fløj højt under det højeste af himmelen. Det betyder, at alle kan se den engelen. Alle kan høre dette budskabet. Det er himmelsk oprindelse. Det evige evangelium, som skulle forkyndes, det er de gode nyheder om, at Gud skulle sende sin enbårne søn ned til denne verden for at frelse os fortabte mennesker. Han gik op på Golgata 3 og led den straffen, vi fortjener at lide. Han døde der som vort sonoffer. Og det er selve fundamentet i Guds evangelium. Dette evangelium har blivet forkyndt til alle tider i denne verden. Det blev forkyndt der først til Adam og Eva efter at de havde faldt. Gud kom til dem med gode nyheder. Gud ville sætte fiendskab mellem slangen og kvinden, mellem slangens ætt og kvindens ætt. Messias skulle komme, og han skulle frelse menneskeheden. Alle de, som ville tage imod dette budskabet, de skulle få lov til at få en plads i himmelen og være sammen med Jesus i al evighed. Der er vel næsten ingen, som har forklaret evangeliet klarere end Paulus utenom Jesus da. Og jeg tænker specielt på Romerbrevet. For der i det første kapitel, og i vers 16 og vers 17, så står det,
For jeg skammer mig ikke ved evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. For i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som skrevet er, den rettferdige ved tro skal han leve. Paulus, han skammet seg ikke over Guds evangelium. Han hadde selv opplevd kraften i dette evangelium. Han hadde sett at når mennesker tok imot dette evangelium, så ble deres liv forandret. I det evangelium åpenbares Guds rettferdighet. Vi trenger Guds rettferdighet. Hvis ikke, så kan vi ikke bli frelst. For Gud har til alle tider krevd fullkommen lydighet mot hans lov. Hvis han skulle kreve noe mindre, ville synden igjen og igjen oppstå i himmelen. I oss selv så kan vi ikke lyde Gud på denne måten. Vi er nødt til å bli født på ny. Vi må få en himmelsk natur. Jesus kom ned fra Guds rike med en slik natur. Og den kan vi ta imot i tro. Og det vil forandre våre liv. Vi vil få et nytt hjerte. Gud vil innskrive sine 10 bud på våre hjertetavler. Han vil gi oss kraft til å leve et nytt liv. Alt dette skal skje ved tro. For den rettferdige ved tro skal han leve. Og det Jesus ønsket å fortelle Nikodemus den gang han kom til ham om natten. Nikodemus ønsket å få vite hvordan han kunne bli frelst. Jesus, han sier rett ut til denne høye rådsherre, denne berømte personlighet iblant det jødiske folk. Han sier, bli født på ny. Jesus, Nikodemus hadde satt ut sin liv til denne jødiske muntlige overleveringer. Han hadde satt sin liv til sin ytre prakt. Han sier, du må bli født på ny. Menneskelige forordninger. Nikodemus hadde satt sin lit. Men Guds evangelium går inn til hjertet. Og hvis ikke vi har et hjerteforhold med Gud, så kan vi ikke bli frelst. Nikodemus trengte å bli født på ny. Født ovenfra. Jesus kom med en slik fødsel. For Jesus, han var unnfanget av den hellige ånd. Det står i den første engels budskap. At menneskene, de må frykte Gud, og gi ham ære. Det å frykte Gud i Bibelen, så betyr det å frykte Gud og hate synd. Med mindre vi kan ikke hate synd. Med mindre vi er blitt rettferdiggjorte. Kjødet og den syndige natur står ånden imot. Vi trenger en forvandling i hele vår natur. Hva vil det si å ære Gud? Jo, det vil si at Gud får lov til ved sin rettferdighet å dekke oss. Det vil si at Kristi rettferdighet skinner gjennom oss, så vi reflekterer hans karakter for menneskene. Det å ære Gud. Vi ærer Gud ved det livet som vi lever her på jorden. Ved å opphøye Jesus Kristus som verdens frelser. Mennesker har heller valgt å gå i døden enn å fornekte sin Herre og Mester, Jesus Kristus. På Romerrikets tid ble det veldig upopulært å være en kristen. Mange mennesker, de ble stilt på valg ved enten å fornekte Jesus og leve, eller å stå klart og tydelig for Jesus' sak og bli drept i store stadioner, spist opp av ville løver og tigre. Tusener av mennesker opplevde å gå i en grusom død på grunn av at de elsket Jesus så høyt. Ja, når vi har fått Guds rettferdighet, når vi har sett hva Jesus har gjort for oss på Golgata 3, ja, da vil vi heller dø enn å fornekte ham. Timen for hans dom er kommet. Så i denne siste tid av jordens historie vil det gå ut et spesielt domsbudskap. Hvis vi går tilbake til
tabernakeltjenesten der i ørkenen, så husker vi at blodet, ordet forsoningsdag, var en dommen som fandt sted i den syvende måned på den tiende dag. Der skulle helligdommen renses for alle de synder som var lagt på den via blodet. Denne var en dommens dag for jødefolket. En dag hvor de skulle faste og holde en høyhellig sabbatshvile. Denne dagen som kalles Yom Kippur var en skrekkens dag for de ugudelige. Det var en oppgjørets dag. Det er en parallell til den jordiske tabernakeltjeneste. Det er den himmelske helligdom, og det jordiske er egentlig et avbilde, og på mange måter et dårlig avbilde av det himmelske. Den jordiske ypperste prest var et syndig, dødelig menneske. Vi har en ypperste prest som er fri for synd. Jesus Kristus som går i forbønn for oss. Jesus, han er i den himmelske helligdom i dette øyeblikk. Og han har gått inn til det aller helligste for å rense helligdommen for de synder som vi har lagt på Jesus. Er blitt ført der ved Jesu blod. For det var ved sitt blod at han kom frem for Faderen der i det aller helligste. Og Jesus er nå i ferd med å rense den himmelske helligdom. Når vi studerte Daniels bok kapittel 8 og 9, så fant vi ut at ifølge Bibelen var et bilde på det greske verdensriket. Alexanders horn falt av, og fire nye horn kom i det sted. Og ut av en av disse himmelretningene som disse fire hornene er et bilde på, kom der ut et nytt horn, som skulle bli større og større. Dette hornet var et bilde på romermakten i dens verdslige og religiøse fase. Dette hornet skulle briste seg imot Guds helligdomstjeneste. Dette hornet skulle kaste sannheten til jorden og forfølge Guds folk. Ja, hvor lenge skulle dette hornet holde på? Daniel fikk svar på det spørsmålet. Det skulle holde på i 1000, eller det skulle holde på frem til 2300 dager var utløpt. Ja, når vi studerer det 9. kapitlet, så ser vi at de 2300 dagene som står som år, utløp i 1844, da skulle den himmelske helligdom bli renset. Vi må starte i 457 før Kristus, for det var da denne berømmelige befalingen gikk ut fra kong Artaxerxes om at Jerusalem kunne nå bygges opp. Dette dekret er startpunktet på denne viktige profeti. Og først så når vi frem til Jesus sitt første komme, de 70 årsukene, som er 490 år. De er liksom basisen for å kunne komme frem til 1844, men det er helt uunngåelig å ikke komme til 1844 hvis Jesus oppfyller den første delen av denne profeti, nemlig de 70 årsukene. Og det vet vi at Jesus gjør. Det har vært den viktigste messianske profeti i århundreder. Jesus er nå vår talsmann i den himmelske helligdom. Det foregår en rettsavgjørelse, en undersøkende dom. Og hva er det som er basis i denne dommen? Jo, det er de 10 bud. Guds folk skal dømmes. Alle Guds folk som har levd opp gjennom tidene, de får sine navn gjennom eksaminert. Gud ser om de har Kristi rettferdighet. For hvis ikke de har Kristi rettferdighet, så kommer de til kort i dommen. For det er Guds lov og fullkommen lydighet mot denne lov som er normen i dommen. Takk og pris, så vil mange bli frelst, for de har satt sin lit til Kristi rettferdighet. Deres gjerninger, før de 1000 år etter ende, skal de ugudelige dømmes i en spesiell domsperiode. Da skal deres gjerninger komme frem i lyset. Det står at de hellige skal være med i denne domsavgjørelse.
Det bliver lidt af en tid, vi går i møte. I 1. Korintherbrev kapitel 6, vers 2, så står det, ved ikke, at de hellige skal dømme verden? Gud vil engagere de hellige i denne domsfase. Ja, da vil alle måtte erkende, at Gud er retfærdig. Alle de ugudlige vil bøje sine knær og sige, at Gud han er fuldkommen retfærdig og kærlig. Ja, til og med Satan, som vil blive den sidste, som bliver tilintetgjort, vil bøje sine knær og sige til Gud Fader i påhøre af hele universet, at han er retfærdig. Loven er basis i dommen. Lad mig læse det syvende verset i kapitel 14 i Johannes åbenbaring en gang til. Det står, og han sa med høy røst, frygt Gud og gi ham ære, for timen for hans dom er kommet. Tilbe ham som skabte himmelen og jorden, havet og vannkildene. Denne sidste delen af dette verset er taget fra 2. Mosebog kapitel 20. Der er de 10 bud gengivet. Og det er det fjerde budet Johannes har taget ifra, når han skrev op disse ordene. Det står der ifra det 8. vers. Kom hviledagen i hus, og du holder den hellig. 6 dager skal du arbejde og gjøre al din gjerning, men den 7. dagen er sabbat for Herren din Gud. Da skal du ikke gjøre noe arbejde, hverken du selv, eller din søn, eller din datter, hverken din trell, eller din trellkvinde, eller ditt fe, eller den fremmede som er hos dig innenfor dine porter. For på 6 dager gjorde, og lyt etter nå, Herren himmelen og jorden, havet og alt det som i dem er. Og han hvilte på den 7. dagen. Derfor velsignet Herren sabbatsdagen og helliget den. Kan du se at Johannes har funnet inspiration her fra det fjerde budet, når han skrev den sidste del af vers 7. Tilbe ham, som skabte himmelen og jorden, havet og vannkildene. Vi kan ikke tilbe Gud, med mindre vi er retfærdiggjorte. Budskabet går ut til verden om at de skal tilbe Gud. Med andre ord, så går budskabet om retfærdiggjørelse ved tro ut til verden. Vi trænger Jesus. For uden Jesus, så er der ikke håb for os. Måtte vi ophøje ham i alt det vi siger, i alt det vi gør, må han have førstepladsen på vores hjertetroner. Det står der i 1. Johannesbrev, kapitel 2, vers 1 og vers 2. Og jeg tror at Johannes forstod balancen i evangeliet. For han skriver følgende, mine barn, dette skriver jeg til dere, for at dere ikke skal synde. Og om nogen synder, da har vi en talsmand, Faderen, Jesus Kristus, den retfærdige, og han er en soning for vores synder, dog ikke bare for vores, men for hele verdens. Johannes opsummerer på en måte den første engels budskab her i disse to versene. For han siger, mine barn, dette skriver jeg til dere, for at dere ikke skal synde. Det betyder, at Gud, han har givet os kraft, så vi kan opfylde dette ord. Men så står det så vidunderligt, for vi har jo alle oplevet at falde. Og det står, og om nogen synder, da har vi en talsmand hos Faderen Jesus Kristus, den retfærdige. Vi kan komme til Jesus hver gang vi falder. Han vil tilgive os. Hvis vi kommer med et angerfyldt hjerte og vender os om ifra den synden som vi har begået, Gud vil tilgive, hvis vi bare er villige til at være ærlige. Hvis vi er villige til at bekende og angre vores synd. Gud er en nådig og barmhjertig Gud. Han går i forbund for os. I Jesu skikkelse, i den himmelske helligdom. Gud, han har et budskab for alle de menneskene,
som er i Babylon, men som egentlig ikke hører hjemme i Babylon. Derfor skal vi læse den engels budskab. Det står om det budskab i vers 8 i kapitel 14. Deretter fulgte en anden engel og råbte, falt, falt er Babylon den store. Hun som med sitt horeliv har skjenket vin til alle folkeslag, en vredens vin. Dette babylonske system hadde sin opprinnelse der langt tilbake i det gamle testamentet. Nå er det kommet i en symbolsk utgave. Det er endetidens Babylon det snakker om. Dette system som skal stå Guds rik mot. Det er symbolisert som en kvinne, en prostituert kvinne. Bibelen bruker kvinnen som et bilde på kvinne. Religiøse folk. Bibelen bruker kvinnen som et bilde på ja, dette religiøse folk. Store Babylon. Det kan vi lese mer om i Åpenbaring kapittel 17, Babylon. Fra versene 4 til og med vers 6. Kvinnen var kledd i purpur og skarlagen, og lyst av gull og edelstener og perler. I hånden holdt hun et gullbeger fylt av hedensk styggedom og all slags urenhet fra hennes uttukt. På hennes panne stod skrevet et navn med skjult mening, Babylon den store, mor til sjøgene og all styggedom på jorden. Og jeg så at kvinnen var beruset av blodet fra de hellige og fra Jesu vitner. Denne babylonske horkvinne er et motbilde til Bibelens jomfru, som vi kan lese om i det 12. kapittel i Johannes' åpenbaring. Det står at hun står på månen og med kledd i solen, og hun har en krone på sitt hode med 12 stjerner. Det er Guds sanne menighet, Guds sanne folk opp gjennom tidene. Det har vært et underkua og forfulgt folk dette, men de har bevart Guds sannhet i sitt hjerte. De har tatt imot Guds rettferdighet. Babylon har laget sin egen rettferdighet. Babylon har senket Gud til deres eget nivå, mens Gud har fått lov til å ta denne jomfru opp til sitt eget nivå. Det er to motsetninger her. Sannhet og løgn står sterkt mot hverandre. Hvem er dette Babylon? Jo, Babylon er fallen religion. Det er de kirkesamfunn og de religioner som ikke har gitt aktie engelsk budskap, som ikke har vært villige til å løfte standarden så høyt som Gud vil ha den. Det er de som ikke aksepterer at Gud krever fullkommen lydighet mot hans lov. Nei, de har trådt sannheten ned i støvet. Babylon blir bare større og større i denne tid. Babylon sprer sin falske lære over hele verden. Babylon vil ikke gi akt på Guds ord. Guds krav til oss syndere har vært den samme så lenge jorda har stått. Gud, han har tilbudt oss sin rettferdighet. Både ved tro. Babylon har fornektet denne Adam og Eva tok imot denne rettferdighet. Babylon. Moses lærte denne rettferdighet å kjenne. Og Jesus kom fra himmelen med denne rettferdighet. For at vi skal føle behov for å komme til Jesus og få hjelp, så må vi bli knust. Så må vi se at vi er syndere, og med mindre standard enn himmelhøy, Guds lovs standard, så vil vi ikke bli knust. Så vil vi ikke føle behov for å komme til Jesus. Babylon har fornektet denne klare sannhet. Blir ledet av dette dyret i åpenbaringen 13. Den romersk-katolske kirke. Den allierer seg med fallende protestantisme i Amerika. Det var det dyret som kom opp ifra jorden. Og alle religioner og kirkesamfunn i denne verden vil slå seg i lag med dette babylonske systemet. Unntagen
det folk, som vil stå på Guds ords plattform, som har Guds bud og Jesu tro som sitt banner. Babylon sprer seg ut over denne verden. For noen år siden så reiste jeg ned til Schweiz, og da besøkte jeg hovedkvarteret for Kirkenes verdensråd. Og her utenfor dette hovedkvarter. I dag så går man på kompromiss med Guds sannhet hele tiden. Ja, sannheten er ikke lenger den plattform som de kristne samles på. Nei, i dag så skal man være så open-minded. I dag så skal man akseptere hverandre. I dag så er det ikke lenger noen normer som setter grenser. Nei, enhver mann gjorde det som var rett i hans egne øyne, står det i Guds ord. Det er en engel som kommer den andre engelen til hjelp. Det står om den i Åpenbaring kapittel 18 og vers 2 til og med vers 4. Denne engelen roper med sterk røst: falt, falt der Babylon, den store, av hennes horelevnets vredes vin har alle folk drukket. Og jeg hørte en røst fra himmelen si: gå ut fra henne, mitt folk, for at dere ikke skal ha del i hennes synder, og for at dere ikke skal få noen av hennes plager. Det er et kjærlig budskap Gud sender verden i denne tid. Gå ut fra henne, mitt folk. Det betyr at Gud har fortsatt mange mennesker som egentlig tilhører Guds folk. Ja, de er i Babylon, uten riktig å være klar over det. De har gått så langt som lyset har vist dem. Og det er det Gud krever at vi skal gå. Så langt som vi ser. Så mye lys som vi har. Vi kan jo ikke leve etter lover som ikke vi kjenner til. Og det er mange som ikke har visst om at sabbaten har blitt forandret. Disse vil Gud vekke opp i den siste tid. Han vil belyse dette dilemma, og de vil bli kalt ut fra Babylon. Og de vil forlate dette frafallende kirkesystem i hopetall. De er villige til å ta det korset som Jesus bar. De tar opp korset hver dag og fornekter seg selv og følger sin mester. De tenker på alt det Jesus hadde gjort for dem. Ja, da er det ikke så veldig tungt for dem. Selv om de måtte forlate sine nærmeste for å slå seg sammen med Guds folk. Det var den andre engelen som var sterkt hjulpet av engelen i Åpenbaringen kapittel 18. Så skal vi lese hva den tredje engelen har å si, eller rettere sagt roper, for alle skal høre dette budskapet. Og står det at det går ut med høy røst. La oss lese det 9. og 10. verset. Og atter en tredje engel fulgte efter dem og sa med høy røst: dersom noen tilber dyret og dets bilde tar merke på sin panne eller i sin hånd, da skal også han drikke av Guds fredes vin, som er skjenket ublandet i hans harmes beger, og han skal pines med ild og svovel for de hellige englers og for lammets øyne. Dyret som vi må vokte oss for å tilbe, det er det dyret som kommer opp av havet i Åpenbaringen 13. Det er noe pavemakten skryter mer av. Det vil gå ut en sterk advarsel mot å ta dyrets merke. Vi vet at pavedømmet har et merke. Det er noe pavemakten skryter mer av enn andre ting. Det er at de har, likesom Gud, makt til å forandre Guds lov. Men selvfølgelig har de ikke makt til å gjøre dette. I Daniel kapittel 7, vers 25, så står det at han skulle tenke på å forandre hellige tider og lov.
Vi har studeret dette, så vi skal ikke bruge så lang tid på det. Jeg vil bare minde om nogle få tanker. For nogle år siden, så blev det en sensation i den teologiske verden. For Samuel Bakayoki, han fik lov til at tage en doktorgrad ved det Pavli Gregorianske Universitet i Rom. Det var en sensation, for aldrig før havde nogen ikke-katolik fået lov til at studere ved dette universitet. Han skrev en doktorgrad og en afhandling, som havde titlen Fra sabbat til søndag, eller From Sabbath to Sunday. I denne afhandling så beviser Samuel Bakayoki, at søndagshelligholdelsen ikke opstod i Jerusalem, men i Rom. Han beskriver det klart og tydeligt i denne boken, at det var ikke de første disipler og apostler, som forandrede hviledagen, men forandringen fandt sted der i Rom. Den afhandlingen har kommet ud på Pavekirkens eget forlag, og Samuel Bakayoki, han blev beæret med en guldmedalje for denne bragd. Han fik den akademiske titel Summa Cum Laude for sin bragd. Og han fik også en værdifuld guldmedalje af paven. Per Lønning har skrevet en liten kritik af denne afhandling. Og jeg har lyst til at læse bare nogle få ord herifra. Det var en bokanmeldelse fra Norsk Teologisk Tidsskrift, hefte 3, fra 1978. Og Per Lønning skriver følgende. Et værk, som tiltrækker sig interesse af økumenisk, såvel som af teologisk historiske grunder. For første gang i historien har en ikke-katolik ervervet teologisk doktorgrad ved det Pavli Gregorianske Universitet, og ytterligere opsigtsvækkende, vedkommende er syvendedagsadventist, og hans afhandling er viet temaet sabbat, søndag. Forfatteren, italiener af fødsel, er professor ved Andrews University i Michigan, USA. Lad det være påpekt, skriver Per Lønning, og fastslået, at Bakayokis værk er en ikke ubetydelig videnskabelig bedrift. I metode og anlæg ville det måtte accepteres af et hvert universitet. Forfatteren har sat sig grundigt ind i såvel historiske kilder som aktuel forskning og diskuterer ud fra allment verificerbare forudsætninger. Så langt Per Lønning. Der er nok så stor strid inden for kristenheden på dette punkt. For mange mener, at man kan finde søndagshelligholdelsen allerede der i det nye testamentet. Men de, som har sat sig grundigt ind i tingene, de vil indrømme, at disciplene eller apostlene forandret ikke hviledagen. En bok skrevet af Steinar Mo, som heter Søkelys på søndagen, indrømmer dette. Denne bok er på ingen måte nogen forsvarstale for sabbatshelligholdelse, men dog den indrømmer, at forandringen ikke fandt sted der i det nye testamentets tid. Det står på side 20 i denne boken. Det er interessant at notere sig, at det er kirken selv, som tager initiativ til at feire søndagen i stedet for sabbaten. Søndagen stak sig ud som noget helt specielt på grund af Kristi opstandelse og Kristi åbenbaringer på denne dag. Det er altså ikke Gud eller Kristus, som giver befalingen om at feire søndagen. Det er en konsekvens og en konklusion, som kirken, altså de troende, trækker som følge af Kristi liv og lære. Ikke et eneste sted finder vi noget direkte guddommeligt påbud om at feire søndagen som helligdag. Heller ikke kender vi til noget Jesu ord om at kirken skulle skifte helligdag. Det er en overgang, som fuldt og helt skyldes kirkens selvforståelse. Og der må jeg lægge til, tænk hvis kirkens selvforståelse er gal på dette punkt. Ja, det pavlige system, det går så langt som at sige, at søndagshelligholdelse er selve deres autoritetsmærke. Det skulle jo egentlig ikke være tvil om, hvad dyrets mærke kommer til at blive. Det kommer til at blive
søndagshelligholdelse, eller det å med vitende og vilje gå imot det lyset Gud sender oss. For sabbaten står der uttrykkelig i det fjerde bud. Jesus han kom ikke for å forandre de ti bud. Jeg er ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. Sannelig, sannelig sier jeg dere, før skal himmel og jord forgå, før en eneste bokstav eller tøddel faller bort fra loven, før det har skjedd alt sammen. Jesus er krystallklar. Nei, hvis man setter et av Guds uttrykkelige bud til side, ja, så begår man en skjebnesvanger feil. Man forkaster Kristi rettferdighet, for de ti bud har en avskrift av Guds karakter og Kristi rettferdighet, og man står i fare for å gå fortapt. Og det er helt sikkert at hvis man tar dyrets merke i den siste tid, ja, da går man fortapt. Da kan man ikke bli frelst. Så derfor må Gud advare mennesker mot å ta dette dyrets merke. Dette budskapet er egentlig rettferdiggjørelse ved tro. For vi må ha Jesus i våre hjerter for å kunne ta en slik tung avgjørelse i den siste tid. Når vi vil bli fristet til det ytterste. Det stod arbeid, Jesus sin misjon, ja, når han kom ned til denne verden, det var å ødelegge djevelens arbeid. Ja, i 1. Johannes brev, kapittel 3, og vers 8, så står det følgende. Den som gjør synd er av djevelen, for djevelen synder fra begynnelsen. Til dette ble Guds sønn åpenbart, for at han skulle gjøre ende på djevelens gjerninger. Jesus kom til denne verden for å vise Guds rettferdighet, for å ødelegge djevelens gjerninger. Det var nødvendig at Jesus gjorde det han gjorde, at han gikk den tunge veien til Golgata og tok din og min synd på sitt legeme og bar den der på Golgata treet. Det var nødvendig at han stod opp igjen på den tredje dag og brøt gravens seil. Det var nødvendig for å vise Guds rettferdighet. For å vise at Gud, han er ikke villig til å gå på kompromis. Han er ikke villig til å senke på sin standard. Nei, denne standard står ved lag i all evighet. Det hjelper lite hva vi mennesker mener i denne sak. Gud, han er bestemt. Han vil ha det slik. Vi går i dåpens vann, så erkjenner vi det store Jesus gjorde. Vi blir begravd i vannet, og så står vi opp til et nytt liv. Vi blir forenet med Kristus, der på Golgata og i hans oppstandelse. Og så skal vi leve det nye livet sammen med Jesus. Og så skal vi ære Gud. Med alt det vi gjør, og alt det vi sier, og alt det vi tenker, det er mange som syns at det høres tungt ut, dette. Mange mener at de har alt for mange byrder å bære på, til at Gud kan gi dem seier. Men Jesus trøster oss i Matteus evangelium kapittel 11, vers 28. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, så vil jeg gi dere hvile. Vi kan komme til Jesus. Han forkynte for sine samtidige at de måtte komme inn i arken. Han sa ikke bare at de måtte komme inn i arken, men han forkynte Guds rettferdighet. Han forkynte loven og nåden. Han fortalte sine samtidige at de måtte bli født på ny, at de måtte ta imot Guds rettferdighet hvis det skulle være håp for dem. Og så måtte de i tro gå inn i arken. Han blir kalt rettferdighetens forkynner av Peter. Lukas evangelium kapittel 17 sier på følgende måte. Og som det gikk til i Noas dager, slik skal det gå når menneskesønnen kommer. De spiste og drakk, giftet seg og ble giftet bort. Like til den dag da Noah gikk inn i arken, så kom flommen og gjorde ende på dem alle. Det er en endetidsark. Akt på de tre englers budskap, så vil Gud finne ly for det i den siste tid,
når de 7 sidste plager skal falde. Det er kort tid. Jesus kommer snart igen. Der er et folk som vil være lojal mot Gud. Det sidste verset der i de tre englers budskab siger følgende, kapitel 14, vers 12. Her er de helliges tålmodighed. De som holder Guds bud og har Jesu tro. Ja, vi trænger tålmodighed i denne tid. Jesus kommer snart igen, og det vil blive tøffere og tøffere. Satan vil blive mer og mer frustreret, og Satan vil utfolde sin magt sterkere end han nogensinde har gjort. Men vi trænger ikke at forfærdes. I akt på Guds ord, i evangelium kapitel 14, og de tre første versene står det, deres hjerte forfærdes ikke. Tro på Gud og tro på mig. I min fars hus er det mange rum. Var det ikke så, da havde jeg sagt dere det. For jeg går bort for at berede deres sted. Og når jeg har gået bort og har berett deres sted, kommer jeg igen og vil ta dere til mig, for at også dere skal være der jeg er. Jesus har en plads for os i sit rike. Han kalder os stærkt på os. Og måtte vi være en del af dette folke, som kan frygte Gud, som kan give Gud æren i den sidste tid, som er beredt for at få vores navn åbenbart i dommen, som er beredt at tilbe Gud, og om så skulle være, gå ud fra Babylon og følge alle Guds ti bud. Ja, Gud har et slikt folk. Søg efter dette folke, som Gud har kær i den sidste tid. Jesus Kristus, han er vår frelser. Han vil lede os, hvis vi bare vil følge det lys, han sender os. Må Gud hjælpe dig, og må Gud hjælpe mig, skal vi bede. Kære gode Gud i himmelen, vi er evigt taknemmelige for at du har kaldt netop os til at blive en del af din bevægelse i den sidste tid. Vi takker dig inderligt for Jesus Kristus, som er så stor, og for den retfærdighed, som han åbenbarte. Vi takker dig, at mirakuløst, så kan du retfærdiggøre os i kraft af forsoningens værk. Må du tilgive os for vores synder. Må du give os den hellige ånd. Må du hjælpe os. Det beder vi dig om i Jesu navne. Amen.